Det nærmer seg påske, og de fleste utenrikskorrespondentene har allerede kommet hjem til Norge. De har levert inn sine siste reportasjer før påsken allerede. Men hva gjør dere hvis noe skjer i påsken, Finn-Ola Bjørgan, Stockholm? Jeg har laget en såkalt åpen reportasje, hvor jeg lar små biter i reportasjen stå åpen, så jeg fyller inn med aktuelt stoff hvis noe skulle skje, som for eksempel sånn svenskene gjør sjokktilstand etter at fyller inn mitt land aktuelt, og flere svenske krever nå at fyller inn mitt land aktuelt, Finn-Ola Bjørgan, Stockholm. Er dette vanlig blant dere utenrikskorrespondenter, Klas Ekman Oslo? Ja, jeg tror at det er ganske vanlig. Jeg bruker klubbene til hora ibland og gå ut og forsøke å gjøre noe reportasje på dette. Ja. Så vi har altså samlet en del utenrikskorrespondenter her til en påskekonkurranse, fordi jeg vet at alle dere korrespondenter har en ting til felles. Dere er gode til å si navnet deres og byen dere jobber i. Kan jeg få høre? Ikke alle er like gode, Finn-Ola Bjørgan, men jeg kan bli det. Finn-Ola Bjørgan, Stockholm. Mm. Klas Ekman Oslo. Bjørn Hansen, Washington. Håkon Børde, Latinamerika, tårenes kontinent. Ja. Ja. Hvor jobber du igjen? Hva heter du? Ole Johan Larsen, Mallorca. Mallorca, altså. Og med oss på telefon har vi også Odd Karsten Tveit. Kan du høre med Odd Karsten Tveit? Jeg hører deg så vidt, Harald. Jeg står ved klagemuren, og det er en generende klaging her. Ja. Kan dere ikke dempe klagingen deres? Flott. Nå hører jeg deg bedre. Odd Karsten Tveit, Jerusalem. Flott. Da er vi klare. Det blir altså da en konkurranse om å si navnet deres og byen dere jobber i 10 ganger hver på kortest mulig tid. Førstemann ferdig har vunnet. Dere er klare? Klar? Ferdig. Gå! Da har vi vinnere. Det er Klas Ekman og Finn-Ola Bjørgan, mine damer og herrer. Odd Karsten Tveit Jerusalem. Da er vi ferdige, Odd Karsten Tveit. Dritt forbindelsen, gå dra tilbake til Gaza, du, Odd Karsten. Det er veldig hyggelig at dere to vant for Finn-Olof og Klasse.